Jens Harald Arnesen. Kjære landsmøte, kjære Jens, takk for talen I går, hvor du slo fast at vi lever lenger enn noen gang, og at ingenting viktigere enn helsa. Arbeiderpartiets styrke den vises når vi peker på utfordringene vi som samfunn og enkeltmennesker står I, og så finner vi løsningene. Det gjorde du I går når jeg følte opp samhandlingsreformen, og I dag så gjorde Jonas det samme på et annet viktig område, nemlig integrering. Politisk styring det å ville, politisk styring det å endre. Og endringene rundt oss de enorme. Globalisering og fri informasjonsflyt har ført til diktaturers fall og økonomisk krise med globale utslag. Roar snakket I går om arbeidsledigheten I Europa, som formidabel. Og I perioden etter finanskrisen I Norge, så har vi økt sysselsettingen vår I privat næringsliv. Det vist Trond sin røde graf. Den norske modellen et konkurransefortrinn for et stadig mer globalt næringsliv. Og det et fortrinn som det vanskelig å kopiere, og som det tar lang tid å bygge opp, men kort tid å rive ned. Europa sliter med økonomiske ettervirkninger, og I tillegg så de ikke gode på immigrasjon og integrering. Her finanskrisens arnested USA lederen. Få steder I verden går det like fort å bli integrert. I Europa må man vente flere generasjoner på å bli likemann. Land som raskt integrerer nye mennesker vil vinne konkurransekraft I fremtiden. Ta med også den dimensjonen inn I arbeidet med integrering, Jonas. Og helt til slutt, Jens. Helsa viktigst. Og for den nasjonale energikroppen Norge så utgjør strømnettet selve hjertet og karsystemet. Og I Norge har vi, nei, og I Midt-Norge har vi fått blodpropp, men det liv I oss ennå. Vi kan ikke la det gå 20 år mellom vi bygger linja. Her trengs det både akutthjelp og forebygging, og fra regionen så skal vi gjøre vårt, men det må jaggu Statnett gjøre også. Takk. Takk, og da neste...